kom en person med en Nordavind-t-skjorte på bussen. Eller med en Nordavind-logoen min, da. Så det var jo råstilig. Det var tøft. Ok, folkens, det er gullsnitten på Viken, og akkurat nå så er vi på hotell. Vi er på et hotell som er Ullevål stadion. Og da har vi vårt cribben her. Let's go, se bare. Så det er fredag, det er ganske, så å si, ganske sent. Her er det hotellet vårt, altså vårt crib. Hvor vi har liksom the king size bed her. Og så har vi TV-en, vi har kontor, vi har liksom vårt fantastiske bad her. Det blir mye til på morgen, klokka 12 til klokka 2, så det gleder meg kjempe masse til det. Jeg skjønte å møte dere, og jeg gleder meg utrolig masse, så da ses vi da. En ting som er kjekt å gå på Ullevål, det er jo T-banen, eller legit akkurat her. Den går seriøst her, så vi kan bare gå rett over, så er jeg på T-banen med en gang. Men i alle fall, det er lørdag. Det er the first day in the gullsnitten weekend. Det er meetup om cirka 3 timer. Jeg gleder meg utrolig masse. Vi skal ned og spise frokost veldig snart. Og så får vi se hva som skjer videre om dagen. Ok, klokka er nå 11. Det er en time til gullsnitten meetupet starter. Jeg gleder meg utrolig masse til å møte dere. Så vi får vei til T-banen nå. Men først skal vi bare inn i butikken og kjøpe gus. Og så ser jeg på meetupet. Hva er meetupet rettet for? Som dere ser, det er skattet her. Det er bare å bare følge meg. Da er begynnelsen, vi har kommet inn nå. Vi fikk bånd for å komme inn nå. Der var bånd, ja, selvfølgelig. Jeg gleder meg kjempe også til i kveld. Det er stakkel der. Så da har vi stappet inn her i et lille studio, eller på en egentlig restaurant, hvor vi skal da se på gullsnutten. De nominerte jeg dratt opp til studio. Det fikk gledet å være med der i år. Vi skulle ha vært her i fjor, men ikke i år, så det er litt sånn trist. Så da ble det å stå her og se på hvordan det blir i år. Ok, da er klokka 8:55, vi har vært på gullstudenferien, skjedd på den som ble nominert og sånt. Nå er vi på Coop Extra på 10 kroners marked, faktisk er jeg sammen med kjæresten, for vi skal dra tilbake. Det har vært kjempeartig og kul aften, og gratulerer til absolutt alle sammen som er nominert. Så da skal vi ta det etterpå. Herregud, vi kjempeblikker. Da kan jeg faktisk lure mamma med at jeg har blitt gravid, da. Du kan, ja. Jeg må spise dere her. Kjente å se ut som det. Hva mer vil jeg ha? Er bryna mine fin? Ja. Ja, jeg vet det. Da er gullsnutten ferdig for i år. Da er den gullsnutten weekenden her ferdig, i alle fall for min del. Jeg synes gullsnutten 2017 var utrolig bra, men jeg synes i fjor så var gullsnutten enda bedre. Skal vi se, der er faktisk klappen nå. Ja, jeg tar den etterpå. Det har ikke så veldig masse å si. Så da skal jeg ta oss og reise hjem tilbake til Trondheim. Da har jeg fulgt på tilbake med skole og hele pakka tilbake til daglivet, skulle du si. Ja, så da ble det også. Så ble jeg digger ferdig denne vloggen her også. Så det var superartig å vlogge. Var inne med en god butikk her i Oslo, faktisk på lørdagen. Så det var jo supert. Da bare ta på seg brillene og rock on, og så stikker vi hjemme.
Chrissy B sin tur. Chrissy sin tur. Jeg kommer til å lære meg. Så da er vloggen ferdigredigert. Jeg skal bare legge inn det siste klippet her. Da er jeg endelig hjem, sammen med... Hei. Så da er jeg tilbake til skolen og sånt i morgen, og tusen takk for en kjempefin helg. Dere er fantastiske.